Heisan, vi skal se på søndagens V65-omgang på Klosterskogen. Vi skal begynne i den andre avdelingen, Stian, hvor Åtte Vilteddy er en av flere Monté-debutanter i løpet. Ja, det er et vrient løp å finne ut av, men Vilteddy har i hvert fall veldig fin form og ute i sylkeløp og gjorde det bra. Sist vi kan titte litt på det, for det var gode hester med i løpet, og Vallask var en av de, han vinner løpet. Røster en annen, Myrengberaget blir nummer tre, og midt i banen med sin blå drakt, hvit hjelm, så ser vi Rudolf Roland, og Vilteddy går veldig bra til slutt. Så flott form på Vilteddy. Hvordan han er i Monté, det vet vi jo ikke, men Amanda Robertsen er dyktig, hesten er i form, og det er klart at det er en spennende hest. Jeg tror han passer i Monté. 6 Frierbik, 7 Sundbysøs har vi heller ikke sett i Monté. 9 Furdresvarten, vet vi er god. Helene Kolde på den, så nei, dette er plundrete, men Vilteddy, jeg synes han er spennende, for jeg tror han passer godt i Monté. Følger varmingen her på forhånd? Absolutt. Bra. V65-1-4, Bointen har vist fin form i det siste, vunnet to av de siste fire som et sjokk. Fjerde sist, så var det mer ventet nest sist, men formen den er bra. Skulle han på tet, så tror jeg han har en bra vinnmulighet, Bointon, som vant lett på Momarken. Lignende forutsetninger. Nummer 60, Vine Salt, er lynrask, men har L. Jason Adore imellom. Så jeg tror på bra sjanse for Bointon. Jeg tør ikke bare si at det er en banker, men det er et alternativ. 60 Vine Salt er vel i første rekke hesten imot. En god sjanse fra tet, som du sier. Det gjelder kanskje også for fire Sutva Bene i V65-5. En bra sjanse fra tet. Ja, det tror jeg. Lynrask til å begynne med, og kommer resten seg til tet, så tror jeg fort det er en vinner. 3 What You Want er også rask, og hestene til Herman Tvedt går bra, så kanskje kan det være en spennende hest i løpet. Men vant sist, og formen er fin, så det er et bra alternativ til alenestrek 4 Sutva Ben, som jeg tror får tett. To mulige holdepunkter til omgangen. Innleveringsfrist klokken 18.15. Lykke til.